President, siden jeg i forrige runde nærmest fikk et mistillitsforslag fra fiskeriministeren, så går mitt oppfølgingsspørsmål til EU-EØS-ministeren i denne saken. Og det er klart økt kapitalbehov, det gir press på både aktivitetskravet og på nasjonalitetskravet. Det er jo innhentet noen juridiske betenkninger knyttet til nasjonalitetskravet, men, og fiskeriministeren er skråsikker på at det står seg uansett. Men mitt spørsmål til EU-EØS-ministeren er, har det vært kontakt med EU-siden når det gjelder nasjonalitetskravet? Og kan EU-ministeren være like sikker som fiskeriministeren på at EU ikke noen gang i fremtiden vil angripe det norske nasjonalitetskravet? Statsråd Marit Berger Røsland. Ja. President, jeg er ikke kjent med at det har vært kontakt med EU-siden, men det er eventuelt noe jeg må komme tilbake til og undersøke. Det er helt sikkert et relevant spørsmål som representanten stiller. Det er mulig at fiskeriministeren har ytterligere informasjon om det har vært slik kontakt, men jeg er ikke kjent med at det har vært tatt i denne forbindelse.